Jesus, du fortjener alt. Jesus, du fortjener også det vi prøver å gjemme fra deg. Du fortjener alle slags dager. Ikke bare når vi er på høyden, men også de dagene da vi kjenner at det ikke er så enkelt. For vi ble skapt av deg, og vi ble skapt for deg. Så er det du som skal ha all ære. Det er ikke lett å skal dele noe når det er så... Dette er en helg hvor vi har mottatt en invitasjon til å faktisk bli renset. Hvis ikke du var klar over det, så er du på... Ups. Jeg tror at vi har kommet så langt med Jesus. Nå tror vi at vi liksom, yes, nå er vi klare. Men du skjønner, du kommer aldri til å bli klar. Det er ikke noe å vente på, liksom. Det er ikke noe, bare jeg får det, da. Bare sånn og sånn, da. Bare jeg får... Hvis jeg bare blir døpt under Helligånd og får tungetale, da! Hvis jeg bare liksom, lærer meg, hvis jeg har lest hele Bibelen, da! Hvis jeg kjenner Gud kile meg på ryggen på en spesiell måte, da! Og så er alle disse betingelsene lagt for alt av det vi skal gjøre og oppleve og erfare med den levende Gud. Men han har allerede sagt, it is finished! Det er ferdig. Hallo? Det er ferdig. Men han har gitt oss muligheten til å leve et liv som ikke bare handler om oss selv. Men det er ikke et krav. For alt handler om han, sant? Hvis du har lyst, så du kan jo ligge der på sofaen og... Jesus. Og det er så herlig, men det er noe med det at... Etter en stund så sier han, ok, nå forventer jeg at du skal reagere på det jeg har lagt ned i deg. I går vi snakket om react, reager. Det er ekte vestfossing. For deg som er ifra, vet hvor det er en, det er jo på Østlandet. Der heter det ikke bare reager, men det heter reager. Det er dialekten min. Og det er noe med dette her med at, ja, men se og reager da. Nå har du fått så mye av Guds ord. Du har blitt fullstappet på konferanse, på møte, på YouTube. I don't know. Jeg vet ikke hvor du har vært enn alt det du har stappet i deg. Du er som en fullstappet spekepølse. Men det er sånn, ja, men se og gi noe ut da. Hallo, hvor mye mer skal du ha? Du har ikke plass til mer. Skjønner du? Ja, men det er fullt! Få det ut før du kan få noe mer inn, da! Jeg snakker. Bjørn og jeg, vi har prøvd å ha en halvveis ferie. Jeg vet ikke hvor godt det gikk, men vi prøvde i hvert fall, da. Men fordi at jeg bruker litt tid på å skrua. Men uansett, da. Og da var vi der, så pratet vi med en kar der. Herlig kar, og frelst, og alt dette her greiene. Nydelig. Lydteknikker, faktisk. Og de er jammen salva. Det skal du jammen være for å klare å være lydteknikker i dag, altså. Det er i hvert fall for kristne folk. Men uansett, i hvert fall så sitter han og klager og synes dette er så forferdelig å sitte ved frokostbordet, tror jeg. Han synes det var så fælt, for at til høsten så kunne ikke pelle bær. Og han elsket å pelle bær. Ikke sant? Hæ? Det er noe gærent med denne setningen. Hva er feil her?
Ja, men det er helt, jeg kan ikke, og jeg nyter, og jeg kan pelle så mye. Jeg kan pelle kilovis, og det er bare helt, og jeg elsker det å pelle bær. Jeg koser meg, men jeg kan ikke det nå. Ja, hvorfor ikke det? Nei, du skjønner, jeg har full fryser. Hva gjorde jeg? Hæ? Ja, men dette er jo sant. Jeg finner ikke på engang. Det er bare sånn. Hva sa du? Er du kristen med full fryser? Går det an? Hallo? Jeg omgir meg jo med mennesker, eller de omgir meg, eller et eller annet, vi er i hvert fall omgitt, av folk som bare alltid bare pø... Hvis de har noe i lommene, så bare, kan jeg få gi det, kan jeg få gi det, kan jeg få gi det? Altså, jeg omgir meg, jeg er i en menighet hvor vi liksom flyr med penger i lommene, og kan jeg finne noen å velsigne? Altså, vi skyter hverandre med velsignelser hele tiden, det er liksom bare sånn. Og så møter en mann her, skjønner jeg kan ikke ha mer, fordi at jeg har full fryser. Og jeg tenkte, har du ikke lest Bibelen? Hva er dette for noe? Og ikke fordømmelse, var ikke det, men jeg ble så bare perpleks. For en merkelig unnskyldning til ikke ta imot mer. Han hadde så mye bær i den fryseren, det var ikke plass, det er bær. Så sier jeg, men kjære deg, du har ikke tenkt på kanskje du kan gi bort noe da? Åh! Men det... Åh! Det, men han ble jo glad for nyhetene. Liksom, hallo, altså, det er noe med det at vi sitter her akkurat som vi sitter med fulle frysere hele gjengen. Altså, tenk, vi skjønner ikke det. Og så sier vi, mer! Og så er det noe med det, ja, men det har noe med, få gitt bort overskuddslagret, få gitt bort noe av det du har på innsida, så få gitt bort det. Altså, det er noe med at når Gud møter deg, så snu deg rundt og gi det videre, så du har tom tank igjen. Ok, mer! Fyll på! Ut! Fyll på! Ut! Det er sånn Guds rike fungerer. Det er ikke meningen at vi skal være et sånn dødehav hvor alt kommer inn og ikke noe ut. Det er meningen at vi skal være en strøm der vi har plantet rennende bekker. Det skal være en kilde som strømmer igjennom. Det skal ikke være «Nyt, stopper hos meg!» Se, nå har jeg fått alle disse nådegavene. Nå har jeg fått det. Jeg har det. Jeg har. Å, se på all frukten min. All bæra jeg har. Ja, men ikke sant? Altså, hvis du gir bort, så har han muligheten til å fylle på mer. Og det budskapet som kom i dag, som handlet om dette, slipp han inn i det rommet, slipp han inn der hvor han trenger å få renset ut og få ryddet opp. Og jeg kjente det så klart og tydelig før tydningen kom, og før vi egentlig kom inn i bønnebiten her, at vet du hva? Nå går plogen djupt. Nå kommer den hellige an, og så sier han, ok, la oss gå dypere. Legg på trøkk. Fordi at det... Vi bærer på så mye. Vi bærer på så mye greier. Altså, vi er jo så ydmyke at vi er stolte av det. Vi sliter med alt. Vi ramler fra grøft til grøft. Og vi sier hele tiden, liksom, ja. Altså, ja, men Gud, gi meg, gi meg, gi meg, gi meg. Og vi løper til den ene predikanten etter den andre. Kanskje ikke du gjør det da, men at du har i hvert fall... Men, ikke sant? Skal vi liksom til noen som er en profet her, og en helbredelsespredikant der, og så skal vi ha en som er lovsanger der, og så skal vi liksom hele tiden skal vi plukke fra absolutt alt som er, og så får vi dette på innsida, men vi vet jo ikke hva vi skal gjøre med det, så vi går hele tiden, så det bare så detter ut igjen, så bare, ok, vi lekker som en sil. Hva er det Gud egentlig har tenkt? Han har tenkt at du skal la dette synke og komme sammen med troen i hjertet ditt, og så skal det rense ut det som er på innsida. Han ønsker å rense oss. Ordspråkene 11. Hvis du har Bibel. Eller kanskje du har Mo-Bibel, som det heter så flott. Ikke vet jeg. Det er vel for de fra Mo det da. Ikke vet jeg. Jesus. Ja, nå må du vente da. Det var det. Voldsomt. Det er sånn, når dere kommer sammen, så skal dere vente på hverandre. Så alle får spist. Dette er mat. Skal ikke ha noe tjuvstart på brødskiva her, altså. Ordspråkene 11. Ok?
Ai, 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 ai. Jeg kunne jo tatt vers 22, men vi skal ikke det. For deg som ikke vet hva det står der, står det som en gullring i et svinetryne. Er en vakker kvinne som uten forstand. Kanskje den var til noen? Ja. Ja, uten dømmekraft står hos deg, ja. Ja, det like ille det. Skal vi se? Ok. Men det ikke dit vi skal da, takk og lov for det. Takk, Jesus. Vers 24. Ordspråkene 11, fra vers 24. Den ene strør ut og får enda mer. Den andre holder tilbake mer enn det som rett er, og det blir likevel bare fattigdom. Den som sprer velsignelse skal trives, og den som lesker andre, hallo, han blir selv forfrisket. Den som holder korn tilbake, han blir forbannet av folket, men velsignelse kommer over den som selger korn. Den som ivrig søker det som godt er, han søker det som til behag. Men den som jager etter ondt, over han kommer det onde. Den som setter sin lit til sin rikdom, han skal falle. Men de rettferdige så grønnes som løve. Vers 30, den rettferdiges frukt er livets tre. Og så står det, den vise fanger sjeler. Jeg måtte bare ha den med da. Vers 28 her, den som setter sin lit til sin rikdom. Han skal falle. Står noe i åpenbaringsboken, du sier du rik. Men du fattig. Du vet ikke at du fattig. Og vi så rike på velsignelser, og vi så rike på Guds ord, vi så rike på opplevelser og møter med ham i større eller mindre grad. Vi så rike, men vi ser ikke at vi fattige. Og hvordan bekjemper fattigdom? Jo, gi. Dette ikke en kollektpreken, bare så du vet det. Vers 25, den som sprer velsignelse skal trives. Og den som lesker andre, han blir selv forfrisket. Det noe med dette her med at folk som har vært her noen ganger, de forstår at når jeg gir, da får jeg. Når jeg velsigner andre, da får jeg. Når jeg ber for noen andre, så hender det faktisk at den hellige ånd slår over meg i stedet. Det litt skummelt. Kanskje det derfor ikke folk tør å be for folk? Kanskje. Når du velger, altså du kan ikke få noe i en lokka hand. Hvis du tviholder på det du har, det mitt, hvis du hele tiden tviholder på det, for det første så ser det veldig stygt ut å knytte neven på det viset der, så sant du ikke bokser. Men jeg åpen hand, hvor du ser at du, vet du, jeg er villig til å gi det jeg har. Så har Gud muligheten til å legge noe nytt i handa di. Legge mer der. Og da skal ikke du, mitt. Men da skal du også være åpen til at, ok, Herre, la meg gi det videre. Og det å bli forfrisket av Gud er en så viktig del av livet med ham. For ellers så blir jeg så forfrisket. Bare kan bare tygge litt på ordet og være forfrisket. Det er liksom, du vet at veldig mange de har så mye gammel døvann, altså det ligger bare der og det stinker. Rett og slett, men å bli forfrisket av Herren. Det altså så utrolig sterkt. Matteus, evangelium, kapittel 7. Jesus. Takk, Jesus. Fra
har vært 7, kan vi ta det. Matteus 7, 7. Be, så skal dere kanskje få. Er du våken? Be, så skal dere få. Be er et verb. Det betyr ikke jeg ber en gang, så får jeg. Det betyr at det du fortsetter å be. Let, og fortsett å lete, så skal dere finne. Bank på, så skal det bli lukket opp for dere. Den som ber, han får. Og den som leter, han finner. Og den som banker på, skal det bli lukket opp for. Og hvor mange ganger har du lest i Adam sånn, be, så skal du få, lese, så skal du... Det var fint det. Kan vi lese det som det står? Kan vi reagere på det? React, reager! Jeg kommer til å si reager så mange ganger. Den er herlig at du kommer til å våkne på mandagsmorgen og bare, reager! For det er sånn, hallo, ser vi hva det står? Ser vi hva det står? Som barn skal vi lengte etter dette her. Vi skal spise det, vi skal gomle på det, vi skal tenke på det, vi skal meditere på det. Det står da faktisk rett ut her at når du ber, så skal du få. Men det står ikke om en halvtime. Det står ikke noe tidsgreie på det her. Det kan hende du får det der, eller det kan hende du skal bare fortsette å be. Ikke gi deg. Ikke gi deg. Liksom, la dette her, dette jobbe. Og det her, egentlig så skulle jeg ikke snakke om det i det hele tatt, for jeg skulle egentlig ned... Jesus, hva? Skal vi se. Ok. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Vi skal jo egentlig i vers 12, da. Takk, Jesus. Enda en sånn. Ja, det er den, ja. Ja. Den, ja. Ja, det har vi hørt før. Ja, det var fint. Ja, så flott. Oi, oi, oi. Ja, da, alle kan, hvor mange kan den uten at? Skal vi ta en håndsopprekning? Jaha, ok. Ja da. Men hva står det? Derfor. Ja, hvorfor? Fordi Gud er god og gir. Ja, derfor. Altså, derfor, det betyr at det har stått noe før der. Og hvis du leser det som står før der, er be, så skal dere få, og så videre, sånn, sant? Ja. Alt dere vil at menneskene skal gjøre mot dere, gjør det også mot dem. For dette er loven av profetene. Altså, hvis jeg ønsker å bli velsignet, så skal jeg velsigne noen. Hvis jeg ønsker meg en, hva skal vi sikte på da? En ny jakke da. La oss si det da. Jeg trenger absolutt ikke flere jakker, bare ikke ta det profetisk, bare slutt, ikke kast jakke på meg, vær så snill. Jeg har veldig mye jakker. Ja, det var det som den der fryseren da. Ok, ja. Den så jeg ikke komme, altså. Ok. Ja, ja, men hvis jeg da... Nei, det går ikke. Ok, ja. Det eksempelet ble veldig dårlig for meg akkurat. Det ble ikke noe godt for meg det her, altså. Det ble veldig... Nå tenker jeg på disse jakkene jeg har hjemme nå. Kjære Jesus. Åh. Ja. Takk, Jesus. Ok.
her i dag, så vil det være en sånn, det vil være to spor, og kan du si du klarer å multitaske, det er jeg helt sikker på. Det ene sporet er det at se å få tak i det Gud har. Ikke sant? Ikke vær så, altså du har folk som er så tjenestevillige at de glemmer jo, de glemmer å sette seg hos Jesus. De er sånn, de jobber og jobber, de flyr, skal jeg til Gud, skal jeg be for alt, de er bare der, og nå skal jeg være catcher, nå skal jeg det, skal jeg det. Og det er sånn, jeg arbeider for Herren, det er så herlig. Og så er det bare, så glemmer de å søke Herren for sin egen del, for det handler om det at du må fylle din kopp, sånn at den flyter over, så det er nok til de som, det du må fylle din kopp. Det er jo sånn, liksom hvis du er ute og flyr, ikke sant, så har du disse her sikkerhetsgreiene som jeg stort sett dessverre sover igjennom. Men jeg har fått med meg en ting, og det er at det kommer en sånn der luftmaske ned fra taket, hvis det er endring av trykk og sånt forskjellig. Og det hender jo det er trykkendringer noen ganger i disse møtene. Og når denne kommer ned, så er det, ta først på din egen maske før du hjelper andre. Det er faktisk en sånn bibelsk dybde i det der, altså at det, liksom, husk nå på at du ser til at du får luft selv, altså du ikke blir kvært i prosessen. Hjelper ikke om du skal hjelpe hele verden hvis ikke du får luft selv, du dør jo. Du blir jo strupa, det er noe med å se til at du faktisk har tilførsel sånn at du kan hjelpe andre. Og da må du være egoistisk. Nei, gud, det er ikke bibelsk. Å jo da. Jesus var kjempeegoistisk, han. Ja, det er jo ferdig. Dette er vranglære, ikke sant? Skikkelig. Nå fikk dere noe å ta meg på. Jesus, han var så egoistisk at han ikke brydde seg skvatten om alle disse som maset. Han gikk til fjell sammen og satt han der alene med far. Han visste hva han hadde bruk for. Og alle, ja, men du må komme hit, du må komme dit, du må det, du må det, du må det, du må det. Du må hjelpe oss, du må dit, du må, gi oss mat, gi oss dit, gi oss dat. Og han bare, nei. Niks. Ikke noe. Etter nødvendig. Og du kan kalle det egoisme, ja, men faktisk så er det også liksom dette her med at, vet du hva, jeg vet at jeg må ha, for hvis ikke jeg får, så har ikke jeg noe å gi, for han sa at jeg har ikke noe annet enn det Faderen gir meg. Så han gikk til kilden først, fikk det han trengte, og så gikk han ned til folka, og så gjorde han det han hadde blitt instruert om. Det var allerede løst der hos Faderen, før han gikk ned. Det ble ikke løst i det. Nei, gud, der var en tigger, jeg bare gikk, bom! Nei, han hadde vært hos Faderen, fått instrukser, vært i lønnkampen, og der fikk han det han skulle ha. Gud, Fader, viste han, og den Hellige Ånd talte, der var Fader, Sønn og Hellige Ånd sammen, så det holdt. Det var det herlige møtet, og ingen andre var invitert. Ja, men vi må jo ta med oss, tenk, og søster, så, vet du, burde jo virkelig få med seg det her. Nei, noen ganger ta på deg din egen maske. Så du har den. Hvis Gud sier til deg at, vet du hva, nei, nå skal du gå, så er det sånn, ja, så begynner vi å dra i deg. Kom her, be for den og være med, du må du gjerne hjelpe til. Så sier jeg, nei, mix. Nå er det min tur. Det har noe med å ha den, det perspektivet, samtidig som at når du da har fått på din egen maske, og du har fått tatt skikkelig magedrag og litt til, ok, da er det på tide å gi det videre, men ikke før. Derfor alt. Hvor mye er alt? Sikker? Alt dere vil at mennesker skal gjøre imot dere, gjør det også mot dem. Og her satte jeg meg selv i saksa. Faktisk. Og hvis du vil at jeg skal be for deg, guess what? Hva må be for meg? Predikanter, vi trenger faktisk veldig mye forbønn.
Og når du sitter der, så sier du, ja, nå sa jeg sånn og gjorde det og det, ja, men så be for meg da. Be, så skal du få. Så be om at jeg... Nei, ikke gjør det. Det kan bli... Det du har lyst på, be om at jeg får det. Så jeg har det til å gi til deg. Er det en greie? Ikke be så hardt da, for jeg prøver å stå stille her oppe. Det er fryktelig varmt her. Jeg tror du har skrudd på varmommen. Men det handler liksom om så mye greier. Det handler om den måten du selv ønsker å bli behandlet. Den respekten du selv ønsker å bli møtt med. Ikke sant? At vi kan slenge med leppa, vi kan være brå, vi kan sånn tenke på, hadde jeg tålt sånn måte å bli tilsnakket? Nei, jeg er årsår, altså. Og jeg tenker, kjære vene, her har jeg en ting som jeg trenger å jobbe med, men altså, det er noe, igjen der, alt du vil at andre skal gjøre mot deg, også i det, i måten vi behandler hverandre. Ikke misunnelse, ikke selvhevdelse, ikke disse tingene her, men måten vi rett og slett bare løfter hverandre opp framfor Jesus, og bare, ja, hvorfor får hud jo ikke jeg? Og jeg har vært der og gjort det, jeg har kjøpt t-skjorta og kapsen og alt det der. Jeg har vært der og gjort det der. Vi kan fort være sånn at vi bruker tid på helt andre ting, men det handler om at, rett og slett som jeg sa, Herre, hjelp oss til å feie for våre egne dører. At vi har jammen nok med å rydde opp i vårt eget skap på hva vi holder på med, av hva vi sier og hva vi gjør, om ikke vi skal peke finger på andre mennesker. Hvis jeg skal begynne å kikke, ja da, jeg skjønner at jeg er rettferdig gjort og helliggjort og alt det der, men det er i Kristus. Men så har du dette kjøttet på utsida da. Og da, heldigvis så står det at han skal utgyde sin ånd over alt kjød. Og her er det masse kjød, så her er det god blandingsplass. Men det handler om at vi er underveis, men etter tiden. Det er greit at en nyfrelst liksom slenger med leppa og ikke helt skjønner. Men når du har mennesker som på en måte bare slenger med leppa alle veier i hytt og gevær, som har gått med Gud i mange år, så tenker jeg, back to the book. Derfor alt dere vil at mennesker skal gjøre mot dere, gjør det også mot dem. Og det handler om det som kommer ut av munnen. De tingene. Og det er at hvis du velsigner, og velsigner, og velsigner, og taler vel om, så er det det som slår tilbake på deg. Hvis du ikke, altså hvis du taler negative ting, du baksnakker, du er kritisk, du er alt, gjett hvem som treffes av det. Det kommer tilbake på deg. For det står at den som sår, skal høste. Og du høster det du sår. Ja, men skal vi ikke snakke om ting? Jo da, vi skal det. Men det er, Herre, skaper meg et rent hjerte. Skaper meg et rent hjerte. Og det rene hjertet, det får du kun ved at du lutres i hans nærvær. Vi har liksom våre unnskyldninger av ditt og datt. Hvis jeg bare har det, så. Hvis jeg bare sånn, da. Hvis jeg bare det, så. Hvis jeg kunne gjort det, hvis som at det dersom at det, alt dette her er... Det er ikke bibelsk, altså. Vi har alt. Vi har alt vi trenger til liv og tjeneste. Men kanskje vi har fryseren full. Kanskje vi rett og slett har hamstret så mye at vi ikke vet hva vi skal gjøre av det her. Av Guds velsignelser, av Guds ting og tang, og jeg tydeligvis jakker da. Jeg er veldig glad i jakker, jeg skjønner ikke hvorfor jeg er det. Altså, kanskje noen damer har en hang til sko, jeg har jakker. Har jeg finnet ut? Ja. Ja, ja, her kommer bekjennelsene. Men det er... Ser du hvor jeg vil hen? Nå, ikke sant, gjennom dette møtet her, gjennom disse tingene, så er det sånn... Du har kanskje kommet fordi du tenker at nei, jeg må ha det, jeg må ha det, jeg må ha det, jeg må ha det. Ja, men be ånden om å vise deg hva du trenger. For det er veldig ofte at det er sånne ting som på en måte må renses opp og ryddes opp i først. Jeg kom på, jeg synes jeg var et sted, og så vil jeg underviste om, ja, underviste og underviste, jeg er jo ikke akkurat så røddig da. Men i hvert fall jeg prøvde da, på dette med profetisk livsstil. Og i denne settingen da, så var jo
så var det veldig spennende, mye spennende mennesker og i det hele tatt. Og så i ettermøtet så kommer det en dame og så ønsker forbønn og sier at ja, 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 se hva du får. Akkurat som du kan bare putte på med en femmer og så dra i spaken og så ja, her har du en profeti. Vær så god. Det funker jo ikke sånn. Men uansett da, så hun hadde vært da 18 steder og fått, fått hilsninger både herfra og derfra, men hun trengte tydeligvis en til da. Ja vel, og jeg står jo der, jeg kjenner meg rimelig hjelpesløs. Jeg vet vel ikke hva hun trenger. Nei, be, så skal du få da. Men i hvert fall, altså, jeg står der, ikke sant? Og mens jeg står der, så sier jeg beskjed om at jo, jeg ser, altså i det tidspunktet her, da, så sa jeg, jeg ser to dører. Og bare sånn. Ah, ja, to dører, ja. Fint det. Og det var sånn, jeg tok ikke imot den biten her. Så ok, greit. Og det var ikke det at det liksom, ja, det var jo fint, to dører. Jeg tror jeg kanskje hadde blitt litt sånn, ok, er det mer her? I hvert fall så ser jeg at, ok, jeg ser to dører, den ene er litt nærmere enn den andre, begge to står på gløtt. Så det er greit, døra er åpen. Men, der er dør bak. Den må du gjennom først. Nei, jeg vil ikke det! Ja, men det hjelper vel ikke det? Du må gjennom den før du kan komme gjennom de her. Nei, jeg vil ikke det! Det er ikke snakk om, men hva er de to dørene? Hva er de to dørene? Ja, men jeg sier, Herrens ånd sier, du må gjennom den først. Og jeg vet ikke hva det var for... Ja, men hva står det på hver... Det sto ingenting på disse dørene. Det står ikke noe. Ikke press meg til å lage tekst på dem. Ikke sant? Folk har jo liksom... Nå er alle disse skriftene på veggen alle har rundt forbi. Det er jo ikke grenser for måte på. Det sto ingenting. Det var ikke farve på døren engang. Det var liksom bare en vanlig dør. Men det var åpne. Men klar beskjed. Du må gjennom det som er bak der før du kan få lov å gå gjennom det her. Men folk er sånn, nei, nei, jo, nei, jeg har ikke lyst til å rydde opp i det først, fordi at jeg vil inn her nå. Tålmodighet er faktisk en frukt. Og den er større enn tyttebær. Ja, ja, ja. Jesus. Jeg tenker veldig mye på det at liksom, altså når man forkynner ordet, sant? Så er det sånn, ja, og nei, vi kan ikke ta det, for da blir noen fornærmet, og så kan man jo ikke, å Gud, hvis jeg tar det, nei, Gud, da støter jeg noen også. Og så, nei, jeg skal finne et fint vers her da. Ja, ikke sant? Og så blir man, altså, jeg er ikke så veldig sånn, heldigvis da, men man blir liksom litt sånn, og så er det veldig sånn at hvis du, når du leser, jeg vet ikke, tenk på, brevene i Nytestamentet, de er ganske harde for deg som har lest Bibelen. Da. De er ganske klare og tydelige på hvordan vi skal håndtere livet. Men nei, jeg liker ikke det. Vi bare har litt nåde. Vi gir meg litt nåde og forkynnelse. Åh, litt sånn hjertesmerte og litt poesi. Og litt sånn, åh, Jesus elsker deg. Og jeg elsker ham. Og, ja, ja, det står liksom litt sånn. Så kommer du liksom i dette her, her et eller annet sted. Hvor skal vi gå henne? Takk, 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 Jesus. Jeg finner jo, her er det bare godt her. Ja, ja, ja. For eksempel at vi er begravet med han i dåpen. Kjære Jesus, også dere var døve deres overtredelse og uomskårende kjød, men Gud gjorde dere levende sammen med Kristus i det han tilga oss alle våre overtredelser. Takk, og Jesus. La derfor ingen dømme dere for mat eller drikke eller med hensyn til høytider eller nymånedager eller sabbat. Hvorfor driver vi å dømme hverandre hele tiden? Har du ikke lest boka? Har du ikke lov til det, vi? Den samme dom som du dømmer andre med, skal du selv bli dømt, står det. Nei, det var jo ikke noe koselig preken, det. Det var ikke noe koselig, det. Ja, men det er ikke sant allikevel. Altså, vi må få rødda opp og få livet vårt på linje med skriften. Gjennom dette her, disse brevene er skrivet til oss. For at vi skal innrette oss etter disse her. Og det er ikke, det står for eksempel, dere tjenere. Vær lydige mot deres jordiske herrer i alle ting. Ikke med øyentjeneste for å gjøre mennesker til lags, men ha et oppriktig hjerte i ærefrykt for Herren. Det dere gjør, gjør det av hjerte, som for Herren og ikke for mennesker. Ja, gjør vi det?
Men ikke? Den kan bla alle veier her, vet du. Takk, Jesus. Dette var det mye godt, da. Jeg kan stå her og lese lenge, ja. Timoteus fikk jo massevis av sånne greier om også han måtte være streng overalt. Forkynn ordet. Utropstegn. Ja, men det er jo bare evangelistene som skal gjøre det. Også de som har vitnetjeneste. Ikke du. Jo, du. Forkynn ordet. Ikke dine meninger. Ikke dine erfaringer. Ikke dine holdninger. Ikke dine tanker. Ikke hva den forrige predikanten sa. Ikke vær enig med siste taler. Forkynn ordet. Med stor O. Hva sier skriften? Vær rede i tide og utide. Overbevis. I rette sett. Nei, det vil jeg ikke, altså. Å nei, tenk da, liker du meg ikke? Uff. Men vi liker den her, å trøst med all tålmodighet og lære. Det skal komme en tid da de ikke skal tåle den sunne lære, men etter sine egne lyster skal de ta seg lærere i mengdevis, ettersom det klør i øret på dem. Hallo? De skal vende øret bort fra sannheten og vende seg til eventyr. Men vær du edru i alle ting. Lid ondt. Gjør en evangelistgjerning. Fullfør din tjeneste. Tenk, åh, heldigvis det var bare til evangelisten. Å nei, du. Så gåler seg, så hvis skjorta passer, så ta den på. Alt Gud har gitt, det er for å hjelpe oss. Men vi må la ham få komme inn og få rense ut og la oss justere sånn at vi kommer på linje med skriften. Betyr det at hvis du har bomma nå i alt dette her greiene her, så tenker du, da kan jo ikke jeg komme til forbund, for jeg er jo hyklo i alt mulig art, ja, for jeg har jo gjort alt. Altså kan du si, jeg, det er sånn, jeg synes at Paulus sier, det er ikke det at jeg har grepet det, men jeg strekker meg ut. Og det er sånn, dere skal få kraft. Dere skal få kraft til den hellige han kommer over dere, til å være disse vittnene, til å gjøre disse tingene. Vi er totalt avhengig av han, ikke engang. Disse tingene her klarer vi selv, men vi må justere oss etter ham. Jeg har sett mennesker som har vært på møter, og de bare jobber seg gjennom preka. Ja, fint det preka, men skal bare ha ettermøte. Ja. Jeg har gjort det selv, faktisk. Hva tenkte man? Ja, ja. Snakker om å kaste stein i glasshus. Men det handler om at vi må la han får lov til å rense ut disse tingene og gjøre oss til givere, sånn at vi kan motta. Jeg har en så indelig sånn lengsel at når du kommer, uansett hvilket møte du er på, hvor du er, men kanskje hvis du er, jeg ønsker at du skal motta. Det er det eneste jeg ønsker, er at du skal motta. Og jeg vet ikke hvor mange ganger jeg står og ber for mennesker, og jeg kjenner Guds nærvær i hendene, jeg kjenner det så fysisk, og jeg ser denne tørsten og denne lengselen, og jeg er liksom og sier, Jesus, og jeg kjenner at det er liksom noe som blokkerer, det er liksom ikke, og du får lyst til å dytte litt, stopp, ta imot da, og så begynner du å tenke, ja, da er det vel noe feil, de lever i synd, nei da, men det handler kanskje om dette her med at kanskje du har full fryser, kanskje du har fått så mye at det er på tide å tømme det ut ved korsets fot, om ikke annet. Tømme det ut og si, Herre, ja, jeg vet jeg fikk i går. Jeg vil ha mer. Ja, det jeg fikk i går, det var så utrolig nydelig. Jeg takker deg for det, jeg priser deg for det. Og jeg bare øser det ut over dine føtter, Jesus. Jeg bare velsigner deg med alt det du velsignet meg med i går. Jeg bare, takk for at du ga meg det og alt mulig rart. Men i dag, så vil jeg være tom sånn at du kan fylle meg opp, så jeg kan få mer av ditt nærvær, din hellighet, din renhet. Jeg tror ikke det er noe han heller vil, da. Enn at vi skal kunne bare være sånne kanaler hvor det fritt kan bare strømme gjennom oss. Menigheten skal ikke være et oppsamlingssted hvor ingenting kommer ut. Altså når du kommer ut herfra, så er det ingen som ser at du har vært sammen med Gud. De skal kjenne og merke at du har vært sammen med ham. Og det er egentlig så såre enkelt. Det er å bare si, her er jeg. Rens meg,
gjør det du må, og er det ting du kjenner at du blir minnet på, så omvend deg da, og så gå videre. Slutt å sipp ned i et hjørne, liksom. Liksom, øs det ut og bli ferdig med det, og reis deg og gå videre. Reis deg i stråleglans, det hjelper ikke. Ja, nei, men det var en gang hun sa, ja, legg deg ved korsets fot og gå videre. Jesus hang ikke der, henger ikke der, han gikk videre. Han gikk ned i dødsriket, han tok nøklene, han tok fullstendig seier for oss over absolutt alle ting. Og han sitter i dag ved Faderens høyre hånd, og han bare venter på at vi skal begynne å utøve det som han har gitt og lagt ferdig. Kanskje du sitter her og tenker at ja, men jeg har jo ingenting usnakket med Gud, jeg. Halleluja for det at du er så stolt. Egenrettferdigheten, den er fin. Det er fin jakke, det. Det er noe sånn, herre, you can have it all. Du kan ta alt. Ta alle bitene. Ta absolutt alt sammen. Vi hadde en her som vitner om det. Han var her. Han sa det at han trodde han hadde gitt absolutt alt. Han levde rent, hadde vært kristen hele livet, alt dette greiene. Han trodde han hadde gitt alt. Men så fant han ut at det var liksom noen få prosent han ikke hadde gitt. Og han kastet seg ned på gulvet. Innenfor Jesus sa, du kan ha alt. Du får alt. Og etter det ble livet hans totalt forvandlet. Han hylet ikke, han skrek ikke, han rullet ikke, han hang ikke over en stol. Det var ikke sentrifuge, det var ikke tungetale, det var ikke noe som helst. Det var bare en overgivelse, en stille overgivelse. Ok, herre, jeg gir deg alt. Og han sto ved det, og han står ved det. Han har gått som en rakett inn i det som Gud har planlagt for ham, etter at han var villig til å gjøre det. Så, ikke sant, Jesus kan helbrede deg, men du må gi han alle bitene. Du må gi han absolutt alt. Og når du da ser til at du får, så se til at du også gir. Gi. Gi til din. Når du er her også, så gi. Det er lov å gi. Men ikke bare gi. Se til å få. Og hvis du tenker at jeg orker ikke å gi til noe flere, for når jeg har gitt, jeg gir ikke noe annet, men jeg orker ikke. Det er helt greit. Det er helt greit. Jeg skal bare fortelle en sånn der kjapt om en sånn liten sånn. Jeg hadde... Er jeg varen da? Har jeg vært den nå? Nei. Er jeg varen da? Kautokeino var jeg, faktisk. Ja, jeg bare ser for meg noe samme... Ja, Kautokeino var jeg. Og hadde liksom egentlig aldri... Jeg på en måte hadde ikke hatt... Jeg hadde hatt mine sterke møter her, men likevel så hadde jeg liksom ikke hatt... Altså det er noe med at Gud møter deg på forskjellige vis da. Og i den settingen der sånn, så var jeg når... jeg ville ikke at noen skulle be for meg. Stavet. Fordi at det var invitasjon, den var kommet til der da, ikke sant? Ja, du som har ting, du må gjøre opp med Gud og greier. Jeg tenkte, nei, jeg har ingenting. Nei, niks. Neida, skvatt. Det der gjorde jeg forrige uke. Har jeg ikke noe. Så tenkte jeg, ja, skvatt var det jeg sa i går, ja. Det var det det var. Og så, uansett. Så jeg tenkte, ja, nei, altså jeg går jo ikke opp bare for å gå opp. Hva er vitsen med det, liksom? Det er jo bare... Og så skal alle liksom på en måte drive og be for deg på det temaet. Så tenker jeg, nei, men det er jo ikke et greie, tenkte jeg. For da gjør jeg jo på en måte det at jeg hadde lagt det fra meg tidligere. Skulle jeg liksom begynne å dra det opp igjen? Det var jo helt dustete bare fordi at predikanten hadde kalt opp til forbønn for det. For at jeg var jo ferdig med det. Og da skulle du ikke gå og hente det igjen. Så jeg sto nå der og tenkte, ja, jeg har jo lyst på forbønn da, men altså, dette er jo ikke noe, ja, ja. Så tenkte jeg, ja, så ble de jo ferdige, og folk begynte å gå, og i det hele tatt, men lovsangen, den sto fortsatt lovsang på boks. Jeg liker lovsang på boks, jeg synes det er helt topp. Og så plutselig så bestemmer jeg, nei, nå går jeg fram. Og da var det ingen der til å be. Og jeg bare var liksom sånn, og jeg sto der, det var jo noen andre som holdt på med et eller annet borte mellom, det var jo naturlig det når den hellige ånden er på plass, men allikevel så var det sånn, nei, jeg vil ikke at noen skal be for meg, jeg bare går frem inn for deg, far. Og da møtte han meg så kraftig.
heftig at jeg ble nesten vettaskremt. De fysiske manifestasjonene som var da, var så... Altså med det så mener jeg at jeg kunne føle, jeg kunne kjenne så tydelig berøring, og det var ikke noe hyling og skriking, så vidt jeg vet, men jeg sto rett opp og ned, og jeg kjente Guds kraft strømme inn i vevet, inn i alt, som det bare, jeg følte som det bare slo ut av fingertuppene mine, bare sånn, no, det kan ikke beskrives, det føltes som det var ild inn i blodårene, og inn i alt, men det bare, og det var helt sånn der, jeg tenkte, hva er det her? For jeg hadde ikke hatt akkurat det før, jeg tenkte, hva er det, hva skjer nå? Er jeg allergisk? Hva skjer? Man begynner å tenke på, hva er det her? Men jeg tenkte, jeg har jo ikke, jeg står nå bare her innenfor Gud. Så møtte han meg så utrolig sterkt, og det var bare så, men det var liksom bare at han, det var en begynnelse, det var noe han åpnet. For da når kveldsmøtet kom, så var det jo forkynnelse og alt dette greiene her sånn, og så, alt dette greiene, unnskyld meg at jeg sier det sånn, men du skjønner greia. Og lovsangen, halleluja, kjempefint og greier, og så kom ettermøtet og tenkte, ja, ok, dette er jo fint, ettermøtet, ja, så kjente jo ingenting, jeg vibrerte ikke øyelokk eller noen ting, ja, det var jo bare helt... Yes, greit, fint. Og så skulle vi ha forbønn da. Og det var jo sånn der organisert greie da. Så vi skulle, dette var jo en svær sal. Så vi skulle da liksom ut til venstre, og så opp langs, og stille oss liksom i kø, og så gå gjennom sånn der sluser, holdt jeg på å si. Og så, og ikke sant, og jeg aner jo, diltra går det. Jeg tenker, ja, dette er jo fint, yes. Så flott. Halvveis opp etter veggen. Så kjenner jeg det begynner å brenne. Unnskyld hvis du er så hårsår, eller hvis du er fin på det, eller hva som helst, men det begynner å brenne i skinka. Ja, altså her får du rett fra levra også. Og det er da også høyre skinke. Kjære Gud. Ja. Kjære Gud. Og så rista det. Og du vet, det er litt artig syn når du bare rister i høyre skinke. Og jeg kjente, nei, nei, hva som skjer? Dette tør jeg ikke. Nei, dette, hva skjer nå? Hva skjer? Og jeg kjente den der frykten, for jeg skjønte det var Gud, men jeg tenkte, hva hvis dette begynner sånn? Tenk om du kommer i hele kroppen. Jeg kommer til å dø. Dette kommer til å være helt grusomt. Jeg kjente frykten, og da hadde jeg jo opplevd mye med Gud, men jeg kjente bare, og så sitter jeg og tenker, skal jeg opp dit og bli bedt for? Jeg står her langs veggen, og dette her bare, denne skinka, den rister helt vilt, og brenner. Og så begynte jeg å kjenne det ut i armen, og jeg sier, nei, nå begynner det igjen, sier jeg, hjelp! Så tenkte jeg, jeg går og setter meg, tenkte jeg, jeg kan ikke, dette tør jeg ikke, jeg tør ikke. Dette her er farlig. Det er jo Gud verden, liksom. Men så er jeg litt stav, da. Jeg er ikke bare lite. Så jeg durer nå opp der. Og kommer da til dette punktet, hvor det skal bare, altså man skal bes for, da. Og det er jo fint. Catcher og greier. Og jeg ser en sånn liten telp bak meg. Jeg tenker, ja, fint for deg det, liksom. Ja, stakkars, tenkte jeg. Dette går aldri bra. Så jeg tenkte, ja, jeg får bare stå. Tenkte, ok, da har jeg forbønn, så kan jeg gå og sette meg. Ja. Og du vet at når denne forbønn kom, det var som å få en hagleladning rett i magen. Og jeg forsvant jo flaksa som et ukjo ut til, jeg vet ikke hvor jeg havnet henne. Men i hvert fall, og hele kroppen, jeg tenkte, er dette Gud? Dette kan ikke være Gud. Men jeg tenkte, dette klarer jo ikke jeg selv. Du klarer ikke det der selv. Og jeg analyserer i det jeg rister, ikke sant? Jeg analyserer, og hva sier Bibelen om det her og det der, ikke sant? Og det er liksom, du kan gjøre altså, disse tingene. Gud møter deg selv om du er redd, skjønner du? Det går fint. Han vet hva han driver med. Men nå er det ikke opplevelsen som er greia, for nå er det som jeg kommer egentlig til poenget snart nå, da. Det er et poeng her. Kjære Jesus. Så jeg klarer nå å få klora meg til sies, da. Og for de som tenker, ok, jeg sitter her i fred, og bare, la Gud røre ved meg, ok, greit, da. Men det var jo kaos overalt, det var jo så mye folk. Alle disse folka. Det var jo bare, det er jo så slitsomt med så mye folk. Særlig når du møter Gud, da har du virkelig lyst til å bare la meg være sammen med han her. Og så er du alltid i veien et eller annet sted, da. Enten er det noen som detter på deg, eller er det noen som tråkker på deg, eller jeg vet ikke hva mulig er det. Så jeg sikta på et fotballmål bortimellom, tenkte jeg, ok, hvis jeg bare kommer meg dit.
Og hvordan jeg kommer dit, det vet jeg ikke. Jeg tror jeg må ha løpt krokete. Jeg har ingen anelse. Jeg kommer dit, havner bare på ryggen og bare, åh, Jesus. Åh, endelig, nå er det bare du og meg. Men det som var i dette vanvittig sterke møtet, så kjenner jeg bare plutselig så kjenner jeg nøden for mennesker. Så kommer jeg plutselig, så ser jeg det ansiktet, og så ber jeg, og jeg kjenner gråten tar meg, og jeg ber for det mennesket, jeg ber for det mennesket, jeg ber for det mennesket. Det var ikke noe jeg tenkte på og fant på, at nei, Gure, nå som jeg har det så fint, kan jeg be for alle andre. Nei, det bare kom ifra min ånd, det var ånda i meg som bare lengta etter å be og velsigne. Jeg ba jo for alt mulig rart, jeg ba til og med for flere av dere som er her, det vet jeg. Jeg ba, det, og jeg bare hørte det rant ut av min, munnen min, dette ønsket om at når han hadde møtt meg, så hadde jeg det, det enorme ønsket om å bare be ut. Og jo mer jeg ba, jo fullere ble jeg jo, men så jeg ble jo liggende der. De fjernet jo matter og mål og alt mulig. Der lå jeg igjen da. Hva er det som er noe som kan hente dette vesenet som ligger her på? Liksom. Og da, heldigvis var det noen som forbarmet seg over meg og fikk meg ut da. Men den der enorme, det der å få lov til bare å la Guds ånd treffe deg og utløse i å bare at du ønsker å velsigne. Og tenkte jeg, dette er Gud. Dette er Gud. Jeg imponerte ingen, det var ingen som lå ved siden av meg og hørte på mine flotte bønner, ingenting. Det var bare meg og ham. Hva er tanken? Jo, når han møter deg, så er det for en grunn. Når han møter oss, så er det for å forvandle oss. Og hvis ikke du er villig til å la deg forvandle, så tuller ikke han med din frie vilje. Du må være villig til å la han forandre deg. Og til å justere deg etter ordet. Og det ordet sier er at vi skal faktisk la han få lov å forvandle oss innenfra og ut. Så hvis du har kommet hit for du skal ha en sånn heftig opplevelse som du skal drøve å skrive om i avisa etterpå. Ja, du kan hende du får det da. Men hvis du har kommet hit for å møte ham, så tror jeg du er på rette sted. Jeg også har kommet for å møte ham. Jeg ønsker å være en som lesker andre. Som forfrisker andre. Jeg ønsker å være en som har vært inne i forrådshuset og hentet mat til å gi ut. Jeg ønsker at dere også skal være sånne. Og så går vi sammen inn i det som Jesus gjør. Fordi vi er på vei inn i endetid, det vet vi. Og jeg er ikke dommedagspredikant, men jeg bare vet, du kjenner det, du vet det. Jesus kommer snart. Og mennesker dør der ute, så vi trenger faktisk en berøring av ham. Vi har ikke tid til å leke rundt i sandkassa og krangle om rød eller gul spade nå, altså. Du trenger å utrustes. Du trenger å legge av det gamle. Legg det igjen ved korset, og ikke hente det igjen. Så, når vi ba nå i førsten av møtet her, denne ringen, da så jeg sverdet. Jeg så sverdet som ble løftet, og sverdet er Guds ord. Sverdet er ordet som går ut av hans munn. Det står med åpenbaringen at ut av hans munn så går det et tveget sverd. Det er Guds ord. Jeg så sverdet, jeg så ilden, og jeg så at det går dypt i mennesker i dag. For å kløyve. For å dele fortid og fremtid. Og korset blir satt midt imellom. Og hvis du er villig til å la han kløyve fortid og fremtid, sånn som han gjorde med Røde Havet, og du er villig til å gå over, så vil du bli ført inn i en mye sterkere dimensjon. Men det er ditt valg, da. Jeg tror den hellige ånd graver djupt i mange. Andre sitter og tenker, jeg skjønner ikke hva du snakker om. Halleluja for det. Da er du den beste til å være med og be for de som kjenner at de trenger å bli berørt av den hellige ånd.
Men uansett, om du ikke blir berørt av noe av det her, så synes jeg du skal gå til forbønn allikevel. Hva synes du? Og så får du ta, du og Jesus bli enige om hva det gjelder. Men jeg tror det er viktig å gi en respons. Reager. React. Opp og stå. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Vi åpner opp for forbønn. Krabbefeltet er cirka midt på. Og så ser vi hva som skjer. Og hvis du har kommet hit, og hvis du har noen sykdommer og plager og sånt, så kom nå til Jesus med det da, og så forsleng det ned ved korsets fot. Og så får lagt det fra deg der, og så kanskje du kan gå herfra helt fri. Det er stor sjanse for det, for det har vi sett så mye av. Uansett hva det er for noe. Så jeg har ikke tenkt å invitere deg flere ganger. Skal du fram, så kom fram i Jesu navn.